This is the intro. That's me, God. Det er lyseløs, hva spender du? Hæ? Jeg stannet til, vet du. Det er bare smyr, ja. Hold på lommelsen, eller? Hvor svære ballesteiner. Nå er det riktig. Nå? Her, hva du sa? Ikke sant at det ser ut som to ballesteiner? Ja, du kan da. Ja, du gjør det? Ja. Ja. Det funker ikke. Hva gjør det? Hva jeg tenkte? Ja, tenkte meg. Ted, si hei til vloggen min da. Fett! Nei, mamma. Skal du kjøpe enda mer sjokolade? Har du fått nok til noe? Si på. Se på skjegget da. Det er riktig. Said I never would for you, for you. Ooh. I got drunk on a Monday night. Hope it looks alright. Tattoo of you. Ooh. I'm a yes man on the loose. Yeah. Maxed out on my credit cards. Bought your favorite car. Times two. I'm crazy for you. Who knows what I'd do? I'd even die for you. Timer inne her nå, gutta og jenter. En time igjen. Føles ut som det tar 5 timer. Vi dro hjemmefra 2:15. Det var hardt liv. Det var litt gross sleeping. Hva synes du om de her, folkens? Jeg har sovet hjemme hele turen. Ikke bilturen da. Døgna. Sjekk inn. I buy this. It's very, very great and very helpful. It's a pute in here. Awkward selfie. Akkorn av håret da, folkens. Det er derfor håret min ser sånn ut. Det pleier ikke å se sånn ut. Så da vet dere det. Det er riktig. Ugly dude. Skal jeg vise den her, folkens? Du drar den opp sånn her. Opp sånn her, liksom. Tar dere den her opp sånn. Ikke sant, så det blir sånn. Så snur du den. Skjønner du det? Ja, det var det jeg tenkte. Sånn, ikke sant? Så bare... Bare tar du den inn her, liksom.
tråler grillosten. Og der har du en splitter ny pute som du kan sove på og gjøre det du gjør med puter. Så da vet dere det, folkens. Selfie. Det var noe som svimte på flyet vår i stad. Ja, riktig. Så da kom det lege, og det var... Ja. Det var store greier. Jeg trodde det der var, vet du. Kom bare, lå der. Skulle gjerne ha filmet, men det er jo ganske respektløst å gjøre, men... Hva synes du om hun jenta som besvimte av Ted? Hun fortjente det sikkert. Så da vet dere det. Nå kommer timelappen. Ja, folkens. Nå er vi på hotellet vårt. Faen, jeg drakk opp en liter vann, vet du. Det er jævla godt vann her. Jeg drakk opp faen meg en liter på 5 minutter eller noe sånt. Men det er jo bra for kroppen, da. Så ja, men... Se da. Se på senga. Yes, det er helt kult, ass. Så er det der, liksom. Jeg håper vi har rom her eller der oppe, ja. Men... Skal vi gå så kul litt? Jeg går på opp der, bare. Sorry for vinden, folkens. Det blåser veldig mye. Er ikke noe Dennis kan gjøre med det. Ja, så nå er dette med bassenget, så skal vi gå bort til stranda. Jeg dro det dit, ned på stranda som er der. Så klarte jeg å ha telefonen min sånn. Eller egentlig så hadde jeg en sånn som jeg hadde nå. Men kameraet var sånn, så den var på skjermen. Så... Ja, måtte gjøre det igjen da. Og nå regner det som helvete. Har jeg bra nok outfit for det? Leave a comment down in the comment session. Section. Ja. Fy faen, jeg er dårlig vei ut. Nei, riktig. Jeg har en jævla dripp med bassenget, jeg har hatt det der bare 1,10 meter. Og det er jævlig lavt. For jeg er sånn... Jeg er rundt 1,70. Tror jeg. Nå rundt der i hvert fall. Og... Jeg vil jo gjerne svømme sånn som han, ikke sant? Bare chill litt rundt og bare svømme litt og sånn, men... Det går jo ikke det da. Man kan bare stå hele veien. Ikke fett det, for du... Men det er et treningshotell, da. Nei, det er et treningshotell, hvis du ikke har skjønt det. Det er derfor det... Det er derfor det er egentlig sånn... 1,10 meter oppe nå. Å fy faen, var det godt! Jeg skal ikke skulle her, da... Da har jeg drettet meg skikkelig på leggen. Nei, det er bare, det er mye sånn, ja, masse greier, det er yoga, det er løpetreninger og sånne ting, vent da. Gare du, hvor tror gare du, for det er Denise av oss. Bare sjekke ut det her litt. Og seng og sånn, vent da, det var bløtt det litt. Sånt, altså. Det er riktig.
fungerer jo suveren der. Da ser du sånn. Ja, ja, ja. Raske skis. Ja, ja, ja. Nei, det er Hva faen, treningsstudium? Jeg føler ikke at jeg befinner meg. Jeg tror ikke har sett deg, vet du. Jeg er noen pappa, vet du. Så nå er jeg til å gå og trene litt. Hallo. Så skal jeg bare kleppe meg en craftgenser eller noe sånt. Gymshark buksa er jo forut igjen, men chiller da. Bare chiller den litt. Da skal jeg løfte litt. Men du får skikkelig vondt i lysken her da. Det er rett og faen den her lysken her. Ok, peiling på sånt der. Stay tuned. Nå er Dennis klar for å trene litt. Nå skal jeg spise sånn jævlig mye sunt. Mye protein og sånn, skal jeg sove jævla mye. Og så skal jeg bare trene. Det er ferien sin. Det ble ikke en... En lett treningsøkt. Klarte det, vet du. Gud for at jeg har litt energi nå. Det er fordi jeg kom på at jeg har bare sovet i 2 timer. Ok, så her er badet. Og her er dusjen, ikke sant? Den har gått her. Du kan gjøre sånn, ikke sant? Nå sperrer jeg av badet da. Og så er det badekarret her. Her er det en sink. Og her er meg. Hei, jeg gir et lite vink. No copyright from Maggie. Så du, jeg er ganske blek, men... Ja. Og her er doen. Og så er det sånn der heftig... Da er det pepa. Hold kjeft, da! Sånn, ikke sant? Det er en kul liten dør. Jesus, da, det var det. Og der er jo da... Der er doen som jeg har tett over. Jeg sover på den siden, og han sover det. Og det er en stol. Det er bord. Sko. Klærne. Masse rot der. Ja, masse rot der også. Og så ser jeg den fantastiske utsikten. Jeg har utsikt over bare 4 helt random basseng. Bare chilleren bak her, liksom. Ingen som vet hvorfor. Og der er tennisbanen. Men, ja. Ingen som vet hvorfor, ass. Nei, vet du, bruker det. Ingen som bruker det sikkert i den her. Fordi det er jo sånn svært basseng, fellesbasseng på andre siden her. Men det er chill da, for da bare sitter du her og titter over litt, og så bare... Det er noen bygninger der, og... Ja, det er noen hus da, vet du. Det er også noen mennesker. Skal jeg drive og zoome inn på det, for det er kalt på noen for stalking. Og klikk en like på videoen hvis jeg vil lage... En episode i morgen også. Ja. Om i morgen også. Og så alle andre dagene i ferien, ikke sant? For jeg skal være der 7 dager. I en uke. Så da blir det en uke med daily uploads. For you guys. Uansett at det er ingen som bryr seg der inne. Eller ute. Det var sånne her unge som... Ingen var skjult nummer, som kunne ikke snakke engelsk. Jævla idiot. Så ja. Det... Ta så lik videoen, og abonner på kommentarer og den slags. Jeg bryr meg ikke så mye. Outro, roll the outro.